Du kan tenke deg en innvandrergutt som heter Mahmoud, kommer inn på oppklaringslinja på en befalsskole og skal lære seg å bo ute i skogen. Det nærmeste han hadde kommet et telttur var en hytte han bygde som 12-åring sammen med noen kompiser i Levanger. Så, så det er liksom sånn, mange sånne ting som slår inn, ikke sant? Og så har jeg veldig flaks i livet mitt, har jeg finnet ut. Så velger noen araber å fly to fly inn i to tårn. Av alle land i verden så velges Afghanistan som et mål. Av alle ting i verden så snakker jeg flytende farsi. Og et av språkene i Afghanistan er farsi, eller tilnærmet lik farsi. Mm. Og forsvaret trenger tolker. Der kommer du inn. Ja, og så må du si at før det så reiser jeg på et par andre opptak, og det går rett til helvete, ikke sant? Det er liksom trener i halvannet år for å reise på et opptak, og så er det noen som finner ut at du har vært på en befalsskole en gang, og sier at vel, og det er faktisk en av de mest, det var også en av de mest provoserende øyeblikket i mitt liv. Det jeg søkte på nå i forsvaret, uten å gå på detaljer, og fikk beskjed om at ja, det er hjertelig velkommen til opptak. Veldig bra. Gjør klar, og jeg trente fader meg i halvannet år. Jeg var løp opp og ned med sekk og bikkje og det som var, og bodde ute i skogen og var helt idiot. Var jeg så ekstremt god form. Jeg løp liksom sånn 2,5 mil og svømte i en time, liksom. Helt vilde tilstander. Du var jo en super triathlon-fyr. Ja, det var ikke så langt unna. Løp med sekk, faktisk, det var det jeg gjorde. Og så får jeg først beskjed om at du er hjertelig velkommen til opptak. Og så går det et par uker, så blir jeg ringt opp. Nei, du har dessverre ikke, du kommer ikke dessverre. Det har skjedd noen endringer. Så hva som har skjedd av endringer da? Vi har snakket med noen som har hatt med deg å gjøre da du var på befalsskolen, og vi finner ut at du ikke er riktig type å ha her. Bare, åja, interessant. Ja, noen av disse her er jo ledere i forsvaret i dag, disse menneskene som jeg pratet med, og som jeg har sagt, hvis jeg noen gang møter, skal jeg påminne dette her. Nei da, så reiser jeg på et annet opp, så jeg gikk jo rett til helvete det, og sitter i studenthyberen og lurer på hvor den avslag det hagler er. Det var helt oppriktig, det var helt ned i kjelleren, altså langt nede, for jeg jobbet så sinnssykt hardt. Og på en måte prøvd og ville og kunne og alt det her greiene her, og så får du nei, og så feiler du, og så sitter du der bare, faen. Så vendepunktet kom, altså rundt den tida der, og så kommer kanskje det endelige vendepunktet når jeg øyner en mulighet i det fjerne. Opptakene gikk ikke veien, det gikk jo bare ikke, så plutselig så dukker opp en brev i posten. Mahmoud Farahman, du var fra forsvaret, vi ser at du kan farsi, vi ønsker å teste språkkompetansen din, ring dette telefonnummeret, så kommer du inn på språktest. Så reiser jeg på språktesten, det viser seg at en annen som var på språktesten er en av mine venner nå, så var tilfellig der samtidig. Og jeg gjør det bra, og så har jeg førstegangstjeneste bakgrunn og vært i oppklaringslag og klarer å kle på meg en støvel og bære min egen vekt, liksom. Og så går det noen uker eller noe sånt, og så får jeg beskjed om, da jobbet jeg, det var i 2002-2003, jobbet jeg som data, altså jeg var på ingeniørhøyskolen, og så hadde jeg fått en jobb med å fikse PC-er, bærbare PC-er, og da sånn bærbare PC-er ble innrullet på universiteter. Og da skal jeg sånn på en måte sitte der nede, og vi laget images, og lastet opp, og fikset og trikset, og veldig mye rart, kan jeg fortelle mye om det også. Og så sier de, du, vi ser at du kan det og det, når kan du reise til Afghanistan? Jeg bare, ja, i morgen. Altså, da var jeg så lei av å sitte i en kjeller, jeg bare, ja, det var som helst egentlig. Ja. Ja, men kan ikke du komme til Oslo i morgen, så skal vi ta en liten sånn intervjurunde og sånn. Ja vel, så reiste jeg, og så var det en sånn fyr, en afghaner som dukket på språktesten her på afghansk, han bare, ja, du kan ikke farsi så godt, og det her går ikke, og du kan bare drive med sånn mundane shit, altså det var det han sa indirekte. Mm. Og så var det to kvinner, en som heter Helene, hun jobber nå, hun er i Bryssel nå, eller nede i Belgia, tror jeg det er, ja. Hun er i Belgia nå, i et hovedkvarter der, og jeg som nå har gått ut av forsvaret. De tog intervjuet meg, Bente og Helene, og de sier, vet du hva, du reiser, noen dager senere så reiser jeg til Afghanistan med Telemark-bataljon, og var tolk, det var sånn første runde. Mm.
Og så, det var som det startet rundt der, altså, jeg har ikke tro på at det ble vendepunktet, det skjedde, men det kommer liksom, summen av ting som skjer i løpet av de årene der, gjør at jeg på en måte, ikke bare, men altså reise, noen av de kompisene mine reiste bort, og det ble liksom, ikke var jeg så opptatt av å drive med nark, og ikke var interessert i det. Jeg hadde alltid tenkt at jeg ville i forsvaret. Alltid drømt om det, og dermed så må man så holde stien sin litt ren. Mm. Og sånne ting. Men hvis jeg skal ta et par hendelser, så er det den der slåsskampen med, jeg fikk en flaske i bakhuet, husker jeg. Slåss og blødde fra knyttnever, og det var sånn helt vildt. Den slåsskampen var det siste, utover et utested i Skien. Da var det en, husker jeg, det var en somalier, det var flere somaliere, som skulle stikke meg ned med skrujern. Jeg hadde vært meg selv, for å si det sånn. Og terga de, og så var det en annen kompis som gikk til et annet utested og hentet alle disse bossenjakkene han kjente på albanerne. Og der sto vi da. Og det eskalerte fort. Jeg husker jeg sto ved en lyktestolpe, så kom en knyttneven, og så kom et spark, og så sto vi og slåss, og så sto jeg og jeg gjorde noen greier med en på bakken, og så fikk jeg flaske i bakhuet, så kom politibilen, og sånn bare, what the fuck. Alle andre forsvant, og så ble jeg og et par tre andre stående der, og der. Jeg blødde jo fra hender, og det var ikke måte på, liksom. Det var liksom en av de siste rundene. Det var vel den siste runden, tror jeg, før et par andre sånn, ja, helt uskyldige episoder, skal jeg si. Men det er summen av ting som skjer i en periode. Det er ikke alle sånn enkelhendelse, men summen av de tingene som skjer i den perioden. Og så kom jeg til forsvaret. Og etter den der runden nedi der, så kom de, kom noen som sa, du må søke på dette her. Dette kan jeg, så hva er greia? Søknadsfristen har gått ut, og sånn, jeg bare søk, du. Det fikser vi. Mm-hmm. Søkte, kom inn på noen sånn IQ-tester, og faen soldemor, og jeg er faen ikke, jeg er smart, og ikke jeg er flink, og ikke kan jeg noen ting, så jeg satt der bare, ja. Kom jeg gjennom IQ-testene, og så var det noen pugging av en sånn helt shitload med ting, og fikk en sånn shitload med informasjon som skal pugge på 2-3 dager, da. Mm. Og det var ganske mye, altså. Og så bare, ja, greit, så måtte du kunne alt. Og så testet på det, ja, og så begynte reisen videre derfra. Men etter det også, forsvaret og søkt på opptak som jeg feilet på, og ikke kommet med å være bitter og innesluttet. Og da er det lett å falle tilbake på at de gjør det fordi de er innvandrer. De gjør det. Mm. Og så sier de, nei, altså som voksen, nei, er det det? Det er jo ikke det. Mm. I just failed. Du har noen følelse inn at du har ikke prestert. Ikke sant? Du har ikke prestert, og da er det lett å si, det er deg. Mm. Det er ikke jeg som ikke har prestert, det er ikke jeg som ikke passer, men det er deg, det er dere. Og hva er det eneste forskjellen mellom meg og dere? Dere er hvite, jeg er mørk. Mm. Rasist. Sånn. Det er veldig lett å gjøre det. Mm. Og så er det jo sikkert folk som iboende mener at jeg som iraner eller innvandrer eller hva det er, ikke har noe i forsvaret å gjøre. Ja, dem om det.